Om du kjøper en ny bolig av oss, kan vi tilby solid salgsgaranti. Det betyr at hvis du ikke har solgt din gamle bolig før du overtar den nye, kjøper vi din nåværende bolig til en avtalt pris. I denne videoen forklarer vi hvordan solid salgsgaranti fungerer. Velg en bolig fra et av våre prosjekter merket med solid salgsgaranti. Be om en verdivurdering av din nåværende bolig. Du mottar et tilbud fra oss. Før du overtar din nye bolig, velger du om du vil selge til Solid eller til noen andre på det frie markedet. Det skal føles trygt og godt å kjøpe av Solid.